Sånn som leierkvalt, da hadde vi da synder om Moses. Det var akkurat begynt på søvnet av Moses. Moses ble født under av metallige ringen omstå. Og enda jeg lukket som av meg som har kommet øyelig vel fire. Vi tar han enda jeg som fostersåner til prinsesserna i Egyptalandet. Og Egyptalandet var ta øynes av verens rydde som var. Og her var alle makten. Så han var kommet ometerlig høgt. Da man tar ikke på i hesen høyme. Å være fostersåner, færre og kjølva. Men da stender det Moses, da stender det i brevbraven at han ville helt loja ilt vid godsbøten men har stått at i njøta syndene. Og han trøst ikke her. Tja farao, og i synden her. Han vil jo ikke vite syndalog jeg gjøre. Han vil helt være sammen vi folkegods og dorska Israels god. Så får han en dag da han var blitt 40 år gammal, da får han til en i middelen Israels folk. De var jo træler her og lut og ringas av tralldømme. Han får her tiltalere, og han har planer om å få dem, å hjelpe dem ur tralldom. Det kommer fram av skriften, at så er det. Han kanskje han har haft til Johan, og nå er han fostersån og farao, og at han kanskje kunne være midtlenlig her, for å kunne hjelpe dem og gjøre det, så at det ble bedre til dem. Og han fikk så vise det her. Men det endar kaos, det endar vi til at han dreper Egypta og så var han flutja. Det farao ligger nu et lun, det er hele flatta. Moses fer så til Midjan, og kommer samband vi en prest, og blir hyrig om, passa seien om til marsene, og fer øyne av døtron, han sier han er Jethro, til kono. Og her fer han 2 skiner, og han så jo honom i hele 40 år. Og han fullkomlig mismøtig om at han skulle bli nærkere hjelp for Israelsmenn. Her vant jeg han skal bli og dodge. Men det var ikke Guds planer. God har hovedplaner med Moses, og han har valgt han ut til noe helt særlig. Fra det man kan si høymer var grunnt av, var Moses utvalgte. Moses en helt særlig person, og det så ikke vi tar, for jeg kan ikke sovne det om Moses. En helt særlig med i Atlant Guds, og med fotler av trygg, og alid av god. Og så en av det han ute i versene, nå ser han at eldre kommer en tornaron, og han hikker etter tornaron, og det merslige til han steg hukten av løt, og han ble vi å brenne. Det merkelig, han brenner ikke ut. Hva er det for nekka? Og så narskast han for nærre tornaren, og tar det god råpar over han. Og han sier, lett ur skånen. Kom ikke nærre, lett ur skånen, og steg og stendra høyla og gjør. Og vi kommer i samband med god, så det høyla løyt. Tog det mennesker må bli frelst. Jesus sier, vi ikke føtter av noe, kan han ikke skjøtja rydde gods. Det umulig å komme inn i høylaga gods. Mennesker halter, vi mennesker så øyelig ekocentrere, og vi halter at alt blir til. Vi halter til at vi kan leve liv her uten god, leve i synd. Men så tar jeg et øyne for dødja, så er det gode som går. Han fitter oppe som sitter på himmelen. Og det hans skilta, han skapt meg, han skilta, takk om ut meg. Det er ikke det som skriften sier. Hun sier helt noe annet, og fullkomlig kontra av alt det som Han så høylaver. Ja, bare vi narska sånn, så brenner vi det opp. Det er samstående som han en god og god, og på øymåte han fitter oppe, så han samståndes øyende eldre. Han ikke til skilje, det som en kan sagt, og dette blir bare mer og mer
klart for meg at god er ikke til skilja og ta man tryggvast. Det er det som Bibelen sier. Til vi trygg, ångan øron. Akkurat fornuft nyttar han skjer. Vi må bodja okkur. Og det er det som er, altså, vi er okkur mennesker. Det er det som vi skal gjøre. Vi skal bodja okkur. Takk og møter til som god sier. Bodja okkur for at han er den som alltid vil være, og det som han sier er satt, at vi skal likva for okkur. Det er det som mennesker må gjøre. Og så til bjergingen for okkur. Men han som sender dem møter, ja, han får ikke drinka steg. Det er helt sikkert. Han som ikke vil trykka sånn, skal ikke sudja løyve. Når røye gods vil være i hånden. Dette er bådskapet på Bibelen her. Den gamle bådskaperen. Allvara, men samståndes nøye og karløyge. Frelsa til bjøve okkon, og mennesker, okkon ødel mennesker. Vi får atle Moses. God talar så til han her, og som tornar og sier vi han, nå atle jeg meg at komme Israelsmannen til hjelper, og til to som skal gjøre det. Jeg skal sende til Egyptalands, og to skal føre og føre Israel ut av Egyptaland. Og han sier nøy. Det blir stil. Jo, så god. Og han motar møter Moses. Det blir via seg. Så begynner han omskildes for tog at han er tung på malen, han er ikke tåsa, han er ikke tilgaver til det her. Han klarer ikke det her. God sier han at hver er ikke menneskene tungo? Er det ikke god? Er det ikke jeg som har ikke menneskene tungo? Fær nå, sier han. Men Moses, han sier, Herre, send noen annan du vilt. Og leser vi at god blir ytler Moses. Han er retten og strenglig og sier, hever du ikke bodget en Aaron? Han er jo telegaver, det var et. Han skal komme ut der. Han kommer nå med det der. Du får da møte noen nå her. God sender Aaron til Moses, og nå gjør Moses, og han gonger under etter her, og tar hitta, så ser han er glad for å hitta Bodjason, som han ikke vil se i 40 år. Og hvordan kommer det til skjermen her? Jo, til Guds løyelse. God på en eller annen måte gjør det her. Vi så innom evige valgte. Han talar samståndet til Aaron i Egyptalandet, og ber han færa til Midjan. Vi vet om han ikke finner Moses, kanskje. Jeg vet ikke hva Aaron gjør. Han finner jo et innskott, her råkner vi. Og da møtes her, og så færa dår. Og god gjør Moses 2 tekjen. Han sier vi, du har en stav i hånden her, 2 denne hjørne. Og Moses, han tvøyte så stavene av hjørne, og han ble til en orm. Så sier god, takk i hele ormen. Så teker han av hele ormen, så var han atre stav. Så sier han, han stink håndene inn i barmen. Og teker han ut etter. Så tar han en kvitas pedalsk. Og så stink han inn etter barmen. Og så etter ut. Hånden fra skatter. Han sier, hvis du ikke lust etter at du viser hans på tekene, så skal du fære av Nila, takk av vattner Nila og støyta hjørna, og det skal gjøres til blå. Altså tekene skulle han vise for å bekrefte at god stod at han fyrir her. Og tar fære så til Israels folk. Det stender i 4. kapitlet og vers 29. Under Mosebok 4, 29. Så fører Moses og Aaron og kattla og sammen alle der eldste av Israelsmannen. Aaron sier til ham alt og Herren har sagt til Moses, og Moses gjør det tekene for egen folksens. Og folk troet at de hørte at Herren er vett seg til Israelsmenn, og at han er sen ei tørre.
De bogde seg og tilbød. Så gjerne fra 5. og til 12. kapittel leser vi så om dette som så velkjent. Og vi får ikke detaljer og får ikke hitje etter det sånne her plaven og øyne fire og etter i kvall. Det gjør vi ikke. Og jeg vet at Herren gjør det alle som plavene og sendte alle som plavene i Egyptaland til fara og en øy. Og fer etter fer så herer fara og hjärsta. Han nøyest av bodja seg til plavene komme. Han nøyest av be om fri, og han ber Moses begynnelig god for seg at han var lagt av plavene. Og så til plavene ved tidsen bostor, så herer han hjärsta sitt etter. Og da er det kom ut i 12. kapittel. Og det det nasshøysta plavan myskre. Det ble så myst i Egyptalandet at ingen sa hver annan. Og alt måtte være her som det var. Det var bøla mysker og i trudja det her. Og så sendte fara Achterbo etter Moses. Og sier vi han færja sted og dørste herran. Og du kan steka alt folk ikke vitt der, men lett små færger etter. Og det som ditt øye. Og Moses sier nøy, vi skulle ha alt vi åk. Og ta herrans i attor. Og vi leser i 12. kapitlet, vers 28. Farao sier vi ham, fær fra meg og vær at det fire kommer med i eio attor. Han ber til kommer med i eio skal du dodja. Og Moses sværa rett sier til, jeg skal ikke attor komme til for eio. Og i 11. kapitlet, vers 4, så leser noen vers her, hva Moses så sier. Moses sier, til 11. kapittel, vers 4. Moses sier, så sier Herren, og midnatt færdig i Egyptaland, og så skal alt frumbore i Egyptaland dodja, lykka fra hinnom frumborna til farao, som i haset noen sitor, til en frumborna til trallkunnene og stendet i kvattnene, og alt frumbore av færnen. Ta skal i ötlun Egyptaland være slukt ræp, som alt vi har vært hårst, og alt vi atter skal være hårst. Men ikke en hund skal godja etter nøkron Israelsmannen, kvørst et folk eller fæge, så til skulle sanna at Herren sitter marsk med Egyptar og Israel. Ta skulle atler hese tænare tøyne komme til moin, og kasta seg til gjerrar fyrir mer og sia, færja sted, bæg to og alt folk fylgjer der etter, og så skal jeg færa av sted. Så får han ut fra farao og i brennande røy. Det var da bare ble så ytler at farao var ytler og Moses var øysen ytler. Og Moses gjørte jeg bare til at du først med aldri nakter av suttje. Da jeg så kom til den neste kapitelen, den 12, så jeg hadde lyst til å lese noen vers her. I 12. kapittelet, fra vers 8. Dette her han gjør bo om posten her i rieskriften. Nå taler jeg herre ved Moses og Aaron og Egyptaland og sier, hesen månavren skal være hin første, skal være første månav til tikkun, og vi hesen månav skal Aaron byrja til tikkun. Taler til samkom og Israel så sier, den tøtjende og hesen månav skal hver husbønd teka et lamp, og et lamp for hvert hus, og du få i husen til et lamp, så skulle han og neste grann i hans teka et lamp sammen. Etter talen av husvalget så innom hvordan mange skulle være om et lamp, skulle de rokkene etter hver etter. Det skal være lydalest veverlamp, vet og gammalt av seinen, etla av gøyden. Skulle de teka det. De skulle hava til standande inntan fyrstanda i hese månei. Da skal alt samkomma Israels drepa det om så setter.
Og de skulle teka av blånen og smyrja av båar dorastavnar, og at rei i doren i husen som de eta det i. Så om natt skulle de eta kjøtt stokt i eld, og at de avsurka av brei og borskonurstun skulle de eta det. Tid må ikke at de eta rått eller kauka i vattnet, det skal være stokt i eld, og vi hadde noen fauten og innvølden. Ikke at de må de løyva til morgen etter. Nekka løft at de til morgen etter, så skulle de brenna det. Så da skulle de eta det. Vi gyrtun, lentun, vi skaum av fauten, og vi stav i hånd. De skulle eta det og skumte til postur for herren. Til sommernått skal de genge joggen i Egyptaland, og drepa alt frumbor i Egyptaland, og vei folk og fe. Og i öllum godun i Egyptalands skal jeg halda det om. Jeg i herren. Men kjatikken skal blåve av husen som tid og i vera til teskjen, ta jeg så ikke blåve skal jeg leva tikkun og ikke øyande slæ skal komme i tikkun, ta jeg slage i Egyptaland. Det her fraboanen om ta sørste plavene, hessa rævlige plavene, som skulle komme i Egyptaland, samstundes hvordan Israelsmenn skulle gjøre for å være bjergeier. Så hesa nottene skulle de en dess-ångel ferast i jøkken i Egyptaland. Kjenner vel hesa søvene, det skulle smyrja som det ser her, blåve av dorasøvner og fjølene i utorene. På den måten skulle det gjøres. Det skulle ikke gjøres på en annen måte, det skulle gjøres noe aktivt som god er sagt. Da i dess ångene så hatt av et gjørst, så får han forboi til ditt nær. Hette en avmetelig av øker, og talende mynd av Kristi offerdeia for okkon. Til blåve som fretser okkon, blåve som ranna Golgata, til fretser høymen fra synd. Og øyne kvar som myndalig maler til, eller smyr til av dorastevner, vil bjergaur. Og han som ikke gjør det, han får fortaptur. Og hvordan gjør man så hettar? Jo, det vi at takke med Kristus. Det var luttene det galt her. Det var ikke noe sterk trygg. Det var ikke sterk trygg til dette her. Hvordan er du så iveist om dette her, men du gjør det da? Det forandrer jeg ikke på at det er. Og hvis du var løyen og gjør det da. Og så alle togene kan skal gjøres, og man heter fra 19 ekar. Men hvis du gjør det da, så blir det bjerg av. Du blir ikke frelst av sterkere trygg. Vi blir ikke frelst av noe som vi gjør. Men vi blir frelst bare av luttene, av løya god. Og tog stendet det om etter her, vi har taket mot Kristus. Han som ikke vil løya sånen, sier stendet i Johannes 3:6. Han som ikke vil løya sånen, skal ikke suttja løy. Til talan om luttene. Det luttene om jeg vil trykke det som God sier, og takke anfall med og sier, jeg takker med Jesus, som Jesus som mine personlige frelsere. Det en så god mynd øysene på okkon. Vi kan huske okkon, og til mange ganger vi brukt denne mynden, at de som taler. Vi huske okkon til Tveihus, i Egyptaland til sånn åttene. Og det var de frumborne som det galt, så det var ringt av eldster av bøttene. Og i Ørnhuset sitter den eldste bøtten, og han så glæver og trykker, han vært sjølver ute vid pappasønnen og gjørst det her. Og han sier, god du sagt det, at da vi da gjørst det der, så får han ikke kommet lokkere i dømen. Han sitter glæver her, han gått av metallist, etter vi hinnom. I Ørnhuset sitter han etter dronkeren, han bensjen, han øyla bensjen. Han så bensjen fyrir, han fyrir onker og sagt, han fyrir onker ut og hukte at det gjørst, og han hovast at han sa at så kunne han ikke halda rasslene bostor. Jeg visste at hans ånden for å komme, for vi. Og kom han inn, så var det han som døye. Han kanskje ikke etter av alt det gode, at det noe her, de nattene. Og så kan han spørre, hvor trykker jeg? Bare lukket rikker, til skildet. Bare lukket rikker.
Det är bara att han störste i trunne. Han kan njuta tillvärna. Han kan njuta frälsena, men han var inte i trunne. Han var inte frälsena som han skal. Det är en underfull mynd av at vi ikke akkurat sterska trygg. Vi er ikke frelst av trygg, vi er frelst vi trygg. Vi har tatt møter. Så mange som tatt møter og gav måtte være bøtt gods, tar som trygg var av navnet hans her. I denne kapitlen her, han er så avvisninger om høgtøyene, det store høgtøyene, første høgtøyene som Israelsmånen ble avlagt, at hinn er avsurga av breiene. Det var trutjar høves høgtøyer som Israelsmånen ble avlagt. Det var henne her i første måned, hinn er avsurga av breiene, og så gjerne var det vike høgtøyen, og så gjerne leisale høgtøyen. Trutjar store høgtøyer fikk der bo om at halta kvart år. Jeg leser vi 17 i Moseboken om hinner. Men tar jeg så komma til vers 29 i 12 kapitlet, så leser vi dette kapittel 12, 29. Så om midnatt drev Herren alt frumbordet i Egyptalandet, lukka fra henne frumbordet til fara som vi har sett nå, sier. Til en frumbordet til fengene som satt i fengehusen. Og alt frumbordet av fænen. Ta for faro opp om nottene, han og alle tjenere hans her. Og alle egyptar, og ekkule råbar i Egyptalandet, du ikke vært her huset som ånden var deir i. Og han sendte om nottene bo etter Moses og Aaron og sier, «Gjer ikon til, og færg av sted fra falskjømoen, og vei tid og Israelsmenn, færg av sted, og dorske Herren som tid har sagt. Det er ikke vittig om bei småfe og neitikkere som tid har sagt, færg og bi og sånne godt i med, og Egyptar strongt av falskjø, for at det som skjøtes av landen, du tar skjøtt og vi dodja hver øyn. Nu var Egyptar rasslåslittner. Det var bänkna för att detta enda vid röjna kaos och att Egyptaland blev lagt i öje. Så jag läser vi vers 23. Så för Israels män ta av sted ur Ramesses och tog löjena till Sukkot, till gång och de 600 000 mans, omframt kvinnor och böten. Vi tar imot for øysen store håper av atsjens falskje. Her til småfæ og neid, overmångd av fæge. Og så leser vi i vers 41, eller 4. Tøyen og i Israelsmann hadde bo i Egyptalandet var 430 år. Just han dagen, de 430 årene var enda for alle herrens av Egyptalandet. Og en vøk og nått herrens var henta, da han skulle løye deg ut av Egyptalandet. Henda nått vukt herren, og en vøk og nått til øtlån Israelsmannen, mann etter mann. I 13. kapitlet så 18 4 kipene om høgtøyene. Og så gjerne leser av det her 17. kapitlet om at det var færre til gang og umøte Reihav. Og God sier ved Moses, du skal ikke fære direkte til Israels land, så vi falt ikke byggve til å fære krudj på en av det. Så sier han en omvesen å fære, og han bidrar fære umøte Reihav. Så leser vi i kapittel 13, 21, at det stender Herren gikk undantøy, men det er en skuistølp av vise dem ved, og om notten er eldstølp av lysa tøymon, så finner det feres begge det og nått. Skuistølpen var ikke fra falskjen om dagen, og jeg heldur eldstølpen om nottena. Hette en tøy vi underverskene. Her kommer bare underversk, at han er underversk. Først er det ikke underverskene, det er rævlige versene han gjør det i Egyptar. Men så øysene nå, han fører Israel ut. Hette en tøy vi øyer veldig underverskene. Det er underversk, og man er underversk som hentet. Og vi stender bare pura bort i 4 øtlens ned. Men dette er en særlig tøy til Herren fører sitt folk ut av Egyptaland. Som jeg har sagt før, de 400 årene vært tøgn. Jeg skjedde ikke. Ikke noe som Bibelen sier fra.
Men nu hända tingene så knapplega og så skjørt. Og de færre av sted og genker mot reie havet. Løtt av herren og i sånn skuistølpan og eldstølpan. Og herren selv vil være her, tjadam. Og i 14. kapittel, han har i skriften ferien og reie havet. Hette en så underfull bjergring av folkene og herren og det som han gjør, og øysene av Moses. Han var så, vi leser i Hebreerbrevene 11 om Moses, av vers 20. Vi trygve foran ur Egyptalandet og rattest ikke vrøye kongsens, tog han helt av som han sær henne kjønnelige. Han helt av som han sær god. Han var fullkomlig henne klettafaska trygg. Og at det er god, det som god sier, til bløyv. Så han var i spensjen. Han kommer med å reie her og alle folkene. Så slipper det ikke langt. Og nu er det fara i hølen og Adam. Han har vært i hølen og Adam alle nattene. Det leser vi til her. Da stender at han helte seg atter, og sier vi menneskene, hvor levde du deg færa? Og han mannar alt her for å kjøre seg atter, og at han Adam gjør det treler atter. Men Herren, han fer undan, han fer vitt av undan, og da stender alle disse nattene, så kom det ikke nærre, tar kom ikke nærre i Oslandsfolk i Egypt der, så Herren for at og i eldstøtpan, og han luste for Oslandsmannen og skugga i for Egypten, så tar det norska oss ikke. Men Oslandsmenn tar visst til at nå er færre og 18 år. Tar frakt og etter, og tar var bort med utsatt som Moses. Det er helt utroligt å lese hvordan og i vantryggvann og folk er. Og da begynner bøyene å knarre hvor han i høyla tid ikke heier først ut av Egyptalandet. Det var nek bedre at det blir braverende i Egyptalandet enn at det slår færre her nå og være dripen og dodja. Og etter ser man at det sier atter og atter i jøknen. Mosebøkene leser vi dette. Og det var alt omtrent som god gjør det. Så satt du ikke med dette. Fer etter fer. Tar mangler av akkurat. Så då det ikke så til at han god som er hjulpet ham. Han var den samme. Men tar handla av i vantrykk. Og grenja og gråt og fer etter fer. Det er helt utroligt. Men vi så ikke der øysene ta Jesus vær her. Hvordan vantrykk var han gjør han var. Jesus var i midten og han sier at jeg ikke gjør det underverk som jeg gjør, men ta jeg nå gjør det ikke underverk som jeg gjør i midten til dere. Det skulle du sagt ikke om nækka, og de skulle tro av meg, men tar tro ikke. Og her var det så at Jesus gjør det alle stegene. Og her var det at han krossfest av han. Og måtte avsende at han var i sin opp. Det er det selv har sagt, sett selv var det raumerske herdøldene at han har vakt i grøvene. Og da han har lukket å røyse opp, så var det så forherdet at det bogdes ikke å lukke av. Og stedet for pent av denne liken sammen, og bilte folk inn at han var stålen. Det var det romerske herdøldene i verden her. Det er helt utroligt. Men så gikk det fyrs. Og her var det apostlene, disse vøyk og lærersøgnene, det finnes jo hele andan, ble så sterkere at de stod frem, og de øtta oss ikke, og de sett seg et løy i våa, for å gjøre det så gode i bidrar av vittna, at han var i sin opp. Så var det mennesker jøder, den største pastoren, som ikke vil trykke. Vi vet at det er en øyelrykva folk, særlig at det finnes støyene, og i tusendatal i møter påskapen. Men høvesprestene, og da lærte de, tar vil du ikke ta med å ta imot helter.
Og hvordan det det? Og vi har dette her, vi har finnet det her, vi har Nya testamentet, her var det forrige. Her i vittnesboren tjadom 11 stentor, vi har apostlasøvna, som skriva av Lukas, som har spurt grønlige, sier han, om hvordan det ikke fyrer seg alt. Vi har evangelistene her, som selv er lærersvøyner, som av dem. Da skriver dette nyer, men så sannelig standa der i fargen i det og sier at dette er penteer sjøver som er skjermen penteer, som ikke samsværer vi fornuft. Da gjør disse mennene til liknere som har skrivet dette her nyer. Og her var så vite at Jesus er en søvlig personer. Han så søvelig da vi skriver fra årstal, fra hans føringer det i. Så tycker det inte så jag akkurat samma. Människa är fattlig. Människa är en fattlig skapning. Vi är allt fattlig. Att fattlig ligger i oss. Vi gänga bort från Gud. Och vi tror inte att han frälsare. Och ögnas av vävn och frälse är Herren Jesus Kristus. Tar vi så färra vojare är vi vet att det gick. Han sier Moses, klikk ved havet, lagt han til staven til havet, rett han ned i havet. Og han rett han ned i havet, og havet klåna i. Så gikk etter botten av torren i havet, men havet stod med vekkor hver i mennene. Og de kom opp på land i Øtlundgåen, og fara var helt at han da. Da fara var kommet, kanskje midt ned i havet, ta begynte det å gjenge ytla i kjønnen. Julen begynte dette av hestavåknen. Og tar sjøa hever folk gale. Og tar atlas å vente vi at. Og god usre stryr med dråken. Men det var for sånt. Atler usre som var kommet land og hev og fatt akter her som de var. Og usre kom jo og fara og lett lov. Så gjerne leser jeg at jeg kom i her og sunker låsang. Og så begynner ferien i øyemørsene. Og det ble vi etter her, disse ondrene. Vi kommer sånt og ondur for ondur. Og en helt kjølsomme tog her i øyemørsene. I 16. kapitlet leser vi om Linkhøst, som regner ned av himmelen i deg. Det var langt og gale etter, det er ikke noe å ete, og det begynte å knarre om hvordan det skulle iverlive. Og så la Herren Linkhøsten regnar i deg. Så gjerne lät han åt som kallades för manna för att komma kunde att falla nyer. Och tävla var det vi gjør alla øyemørsene som vi vet. At det er ut i hessa føyene. På at han levde det. Alt ferien gjør øyemørsene i 40 år var et størst underversk. At de kunne komme livande i jøkken til. Vi kommer så til i 16. kapittel til Massa og Meriba, og til et ekvelig avhåverst evne, som vi tar opp neste lærkvalt. Det er ikke seg her, Massa og Meriba, det knarrer og bør etter vattnet. Og det her er en sikkert det her som jeg har sagt og kvalt, og det er hans døyre bare året. Her vi takker deg for enda bådskapen som er øya og en høyme som ligger under døme og deia. Og nei, vi så ikke at det øyne kunne øyne seg der, ikke minst nå. Akkurat som en større pastor, ikke så øya lengt fra oss her, et framkommet land som Japan er via gang under og i naturomhandelen. Og han ikke vet enn og at det resulterer endelig av vi her. Her er sånne krutonner, her er alle disse tjattnorske versene og alt. Her er så ringt av og hva som gjør her, og vi vet ikke når det rekker okkom. Vi takker deg for bådskapen om at dette her er bare en tog vi er stått og skulle forberede okkom, men vi er øye bedre land. Så som Moses og at jeg tror her vi som vi leser om i Hebreerbrevet 11, det er hukt og fram etter. Det er hukt og fram etter en øren land
och som hej en fastan grundval. Det är inte grundval att bitcha. Utan till är Jesus. Ta tacka för det för det. Be för en och kvar som har hört bådskapen att han flyttar till krossen, tar emot det som sin frälsare. Så är det inte att bänge för i åttas för det. Ta be det om i Jesu namn. Amen. Ta krossen upp och